Dere diskuterte lenge etter kampen nå. Hva diskuterte dere om? Nei, det er jo alltid sånn en liten diskusjon om hva som kunne gjort annerledes, og hva egentlig vi savnet og er litt skuffet over. Men hva var dere savnet i dag? Jeg sier at vi savner å score det første målet. I dag er det en typisk kamp der det laget som går første målet, de vinner kampen. Og vi har noen feite sjanser i første omgang. Med Erlend, med Henning og Espen Meldal, som ikke klarer å score på, og det må vi gjøre for å vinne sånne kamper. Dere åpner jo veldig offensivt og ser bra ut. Hva som gjør at dere ikke klarer å holde det oppe sånn? Det blir jo etter kampbildet vårt. Første omgang er det veldig mye bra. Det er veldig mye bra spill. 85% av tiden føler jeg er på Ålgårdsen banehalvdel. Men vi klarer ikke å liksom... Vi er ikke nok... på hogget, eller det er ikke nok trykk i oss. Fra 10 meter inn. Det er litt sånn vi står og ser litt hva det er som skjer, og så skjer det ikke. Så står de og venter på den andre. Skal du ta løpet, skal jeg ta det, så blir du stående og blir litt passiv, rett og slett. Er det så grunnen til at det blir skapt såpass lite sjanser som det egentlig gjør i løpet av andre omgang? Andre omgang er det en mye dårligere rytme. Vi klarer ikke å være like presis i oppspill, og det er ikke så mye bevegelse. Det er ikke så mye dybde i angrepsspillet vårt. Vi blir liggende mer på en linje, øverste ledd, og da er det vanskeligere å få vinklet til å kunne skape relasjoner. Så det henger nok litt sammen med det, men samtidig legger Ålgård seg ned med 8 mann og satse på kontringer, så de gjorde egentlig hele kampen. I hvor stor grad synes du det er fortjent at Ålgård sitter hjemme med 3 poeng her i dag? I dag er det vel et sånt typisk kampbilde som Ålgård føler gjør en god kamp og får med seg 3 poeng etter å vinne 1-0. Vi sitter mer med et kampbilde at fotball er urettferdig, dette her burde vi vunnet, men når det er en gang sånn, så er det poenget som teller i fotball, og spillemessig var nok mer bedre enn Ålgård, men de var giftigere enn oss i boksen. Hver tape, hvor mye gleder det deg i dag? Det er jo sånn jeg sier at det er klart at det er jo ikke noe negativt, men vi har gjort det hele året, vi gjør det igjen, altså vi fokuserer på vår egen prestasjon, og prestasjonen i dag svinger for mye. Det er mye bra, men som sagt, vi mangler denne siste prikken av veien i dag. Vi kan uansett avgjøre det mot Nessotra neste søndag. Hva er din oppfordring til folk i Sandnes? Nei, nå forventer jeg at så lenge det ikke hagler og snør som det gjør her i Nedre Sirdal, så bør det vel være i hvert fall 1500 mann, 2000. Så jeg vil anbefale alle at de må være til stede og få oppleve den. Og hvor giret er du på å sette den siste spikeren i kista mot Nessotra? Det fortere vi kan avgjøre det, det fortere det bedre er det.